La, la, la. Er du klar, Günther? Ja! Jeg er klar som et egg her! Alle her i byen får sjansen til å bli en stjerne! En sangkonkurranse! Før scenen eksploderer av fyrig fliskefry! Yo, Humpty! You're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come my lady, come, come my lady. You're my butterfly, sugar, baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Gikk det bra? Oh, takk, jeg har det veldig bra. Og du? Vil dere bli stjerner og vinne 100 laken, så må dere være klare til å jobbe hardere enn noen gang før. Ja, det var veldig dårlig. Hvor Jonny? Han ikke her. Hvor var du? Jeg var på en prøve. Jeg vil ikke være med gjengen. Jeg vil bare synge. Hvordan endte jeg opp med en sønn som deg, hæ? Jeg kan synge, men jeg blir så nervøs. Kom igjen, da! Er det ikke det du drømmer om? Hei, jeg er tilbake. Hva er det som skjer her? Ikke la frykt hindre deg i å gjøre det du elsker. Og vet du hva som er det beste med å være på bånd med deg? Da kan det bare gå én vei, og det er... Det er sønnen min! Hun er ikke noe spesielt god. Nei, ikke det hele tatt. Jeg kan ikke røre meg. Jeg er livredd. Bare syng. Unnskyld, beklager. Syng! Men hvorfor øver dere ikke? Det er sløtt. De sa at jeg er en uspiselig egoist. Jeg vet ikke engang hva det betyr. Kommer snart.